Konrad har et barn. Den ene har vi. Okay, lurer på om du har hatt noen familiearkiver liggende. I safen, den er baken til Rudolf. Den røde kongen og dame som går. Hvem i helvete er han? Juli Blodfjell i kveld 19.30 på TV Norge, eller se gratis på Dplay.